Hei, Jakob, og mann, Hva sier du nå? derfor er alle om man til måken som kjøper, kan jeg få penger? Nei, Jakob, du får anga penger fra mamma. Og mann, kan jeg få penger? Jakob, du får anga penger fra mamma. Ja, men, barsta det 20 kroner, svama det 14 kroner, jeg anga penger, og mamma, hun er jo drutsi alt vekk. Jeg kan ikke skrive til meg rata, gode. Mamma, nei. Jeg skal ha penger fra deg, det er barsta det. Han er alltid noe penger. Pappi hans har fiska makrele norra. Gåi, om man hon lever av pensjon. Jeg sko ut jeg i bussen, kjatt. Du bjørst ikke etta i det. Hvor er snakk om gebiss? Jeg må ha penger, om man. Nei, Jakob, om man har... Derfor om man har kjøpa viscount cake, sina grønne vi mynt, og du får reisende oransje vi og blesin, og... Ja, men... Og sånn er ikke bare standar, du barst altså forbanna tjukkur, han tøymer ikke å gjøre en bursle, ja. Du er eisne forbanna feitigom, jeg tog fyrir spenka, fyrir spyr pappa døgn. Å, man. Fyrir spyr pappa døgn. Jeg vil ha penger, å, man. Ja, men tøymer gjør okkur fyrir jeg fua pengarna her, for helvete. Ja, men pappa, han... Nei, pappa er ut garasjene, jeg er så mestu, jeg er så horunstånd. Tendra så ljós, de feita. Tøy, vi spiller Playstation, jeg tøy, mig sjå, man, garasjene. Du spiller banna dovom, Peter, nei, Jakob. Å, man. Nei. Penkar. Nei. Jeg skal ikke ha sånn, åh, hvor er bare 30 kroner. Kjæft, Jakob, du fred et av bøytter. Så kan jeg kjæpa blanta drops. Ja, du skal blanta, du kan blanta, du tegna hår. Å, man. Nei. Kan ikke, nei, kom nu, kanst du gjøre penger? Jakob, jeg orst ikke gråna fyrir ni fyrir at det, og nu lett jo at du bort der revarhold.